when we started in Nordic Office of Architecture, we have a health department division. And we say one of our goals is to try to make a difference in architecture. And planning dementia village is absolutely one of the ways to make a change. And we have been doing hospitals and nursing homes for many years. And just doing this project, we could learn something about a different approach. And when Bærum kommune wanted to take this risk, to try something so different, for us it was obvious we wanted to go for it. Kanskje den aller største forskjellen på Carpe Diem og på andre sykehjem er det at vi bringer lokalsamfunnet inn I byen. Og at det en åpen by, at det ikke et lukket samfunn. Selv om beboerne trygt bor i sin egen by, så det ikke et lukket samfunn. Og vi har en stort fokus på det med hjemlighet, og at det ikke skal være preget av å være et sykehjem eller en institusjon. Og hvis det skal ligne på noe, så skal det være mer som et hotell eller en hvilket som helst offentlig bygg og en helt liksom vanlig byliv skal det være I byen. Landsbyen innehar ulike aktivitetsområder og servicetilbud for beboerne. Det en butikk. Vi har et fantastisk flott grendehus som storstua, hvor man kan holde fest og kjøre konserter. Vi får mersmak bistro, som vil være bistroen for nærområdet, hvor også andre kan komme inn, ta seg en kaffelatte eller spise middag på vei hjem etter å ha hentet til barnehagen. Vi har ulike aktivitetsarealer som snekkeverste, hobbyrom, vi har en pub. Vi har også en helseavdeling som inneholder et treningsrom, frisør og fotpleie. I've been here for a couple of months now, and I'm still surprised of finding both architecture and solutions of a lot of practical problems, which is built into the whole area. It's just like a big family. It's not the stiff or some hospitals sort of they try to steer you into what to do, but here you're pretty free to do not what you want, but within the rules, you're free to go outside, eat. We have various places we can go and rest. Vi inviterer også inn nabolaget aktivt for å skape et vanlig byliv I byen, sånn at det noen som går over torget, det noen som skal og klippe seg hos frisøren. Alt åpent, sånn at man kan komme inn og gjøre de tingene man gjør ellers I et sentrum. Mange har veldig lyst til å komme og se, og så blir veldig overrasket når de får lov til å komme inn faktisk, og ikke bare se, men å delta I det livet som foregår her. Og det gjør jo også hverdagen for beboerne som bor her I byen litt mer vanlig.
Det er trygt. Det er ting som skjer I byen. Det ikke en isolert korridor, men du har hele livet kan leves fortsatt. Og vi har jo også frivillige som kommer og gjør en fantastisk jobb med å komme inn med sine interesser og det de har lyst til å gjøre og bringe det inn I byen. Og også få bidra til å skape mer tid og rom for samtaler som våre innbyggere veldig glad I å gjøre. Det å prate om fortiden, det å prate om været, det å prate om ting som opptar dem der og da. Går man tur med hunden sin, så kan man like godt gå innom byen og så gå ut igjen I stedet for å bare gå forbi. Da man med på å bidra til et litt mer bedre liv for dem som bor I byen. Det blir litt mer vanlig. I think it's quite challenging to see where life actually brings us at the end. I've been now 3 times at Carpe Diem after it opened. I'm always happy when I'm leaving. Not because I'm proud of what we are doing, maybe that's some, but not, that's not the most important. I met people, happy people.